Nei, vi kaller ham på besøk. Han trenger få sin daglige dose med kos. Nå kommer du å plukke opp av papirene mine for å vise at det er noe av tiden inne. Da må jeg ta han opp i fanget, og så må jeg klø han godt rundt i nakken og øre nå. Magen og ryggen. Mens han sutter i armkroken min. Jeg pupper han. Sånn som han var da en liten gutt og fikk mat på sprøyten. Det er han akkurat gjort, så nå ligger han og sover og trygt og godt. Kaller man deg en fin gutt? Ikke sant?